Denne videoen publisert av Red Bull på YouTube har blitt sett over 1,5 millioner ganger på en uke. Dutch Drone Gods, eller nederlandske droneguder, får i oppdrag å filme utøverne i det som skal være en av de mest intense urbane utforløypene i verden innenfor terrengsykling. Arrangementet finner sted i Valparaiso i Chile. Dronebildene filmet med en såkalt FPV-drone. Det betyr at dronepiloten ser det kamera til dronen ser. Og det nok ganske mye mer vanskelig enn det ser ut som her. De i hvert fall ganske imponerte i kommentarfeltene. Dette det kuleste jeg har sett på YouTube på lenge. Dette noe av det mest episke jeg har sett på internett. Som terrengsyklist og dronepilot, jeg kan ikke tro det jeg nettopp så. Helt vanvittig både ferdighetene til syklisten og dronepiloten. Dette helt sykt, både syklingen og flyvningen. We've done it.